Hei alle sammen. I denne videoen viser vi hvordan du kan bytte en LED på Volkswagen Polo 4 på egen hånd. Se beskrivelsen nedenfor for lenker til nettbutikken vår, hvor du kan kjøpe reservedelene. Løsne hjulfesteboltene. Fjern forhjulene. Bruk en fastnøkkel nummer 13 og nummer 21 til løsne låsemutteren som fester trekkstangen til strekkstangen. Bruk en pipenummer og tende skruene festa mutteren fast til styrespinndelen. Bruk en spesiell avtrekker for å ta trekkstangen ut. Skru enden av strekkstangen. Skru på en ny strekkstangende. Plasser endekjeglen inn i styrespinndelen. Bruk en pipenummer og tende stram klemmemutteren på en ny strekkstangende. Bruk en fastnøkkel nummer 21 stram strekkstangens låsemutter. Installer hjulet. Takk for at du så gjennom instruksjonen vår. Abonner på Autodox kanal for å ikke gå glipp av nye videoer. Ha en fin dag.